vi har ikke et problem. Vi har en ting vi skal passe litt ekstra på, og det de sporhus her oppe. Thank you.
Ja, kommer ner snart. Ja, han spinner hele veien. Ja, han gjør det. Ja. Samme parti. Det var samme side. Hvis jeg bare kunne fått en til, så bare hold den litt her. Det är en del av dräggen av chokladen.